det är artist, måste jag en rosa. Odda musikvideo. Vaikka Balas. Kanala laidestegi. Ja, da ble forbindelsen brutt med Karasjok. Markan sexa. Om vi elsker litt kjøpt søte, Kåre. Søte? Nå er det oppe i rundt sikker på mulighet det. Men hva er det her på mannen nok? Samme førte man ikke. Men vi skal også over til Elle-show. Tisdag, Dimo, Logiweile Belochis, NRK Gommegis. For hvis du er så dum og sitter og ser på det programmet her, og prøver narkotika etter at du har hørt det hva jeg har sagt nå, så er det ditt ansvar. Da, Elle-show!